Takk for det. Jeg heter Hedda Emilie Brath, og jeg jobber i eiendomsavdelingen i Bergen kommune. Jeg er innleid fra advokatfirma Berngård. Jeg skal ikke si så mye akkurat om hva Bergen kommune gjør i dag. Det skal kommenteres, men jeg skal snakke hvert fall litt om hvordan man kan stille krav i livsløpet til en offentlig kontrakt. Hvordan man kan stille miljøkrav egentlig litt generelt til private leverandører, og hvordan man kan kontrollere måloppnåelse fra et mer juridisk perspektiv. Så vi skal se litt på anskaffelsesfasen versus kontraktsfasen. Sånn juridisk sett så er det to helt forskjellige faser som reguleres av helt ulike regelsett, og hvor man har helt ulike virkemidler for å få gjennomslag for det man ønsker. Hvor og når i de her fasene kan og bør oppdragsgiver stille krav. Hvordan kan oppdragsgiver kontrollere oppfyllelse av de kravene som er stilt? Det vil jo da gå litt på det samme. Virkemidler for å nå målene, ris og eller gulrot, sannsynligvis kanskje begge deler, vil fungere best. Så først så kan vi jo bare se litt på livsløpet til en offentlig kontrakt. Her har jeg på en måte satt opp to piler, som da er anskaffelsesfasen, og så har du da signering, som er da en signering av en kontrakt med en valgt leverandør, eller flere selvfølgelig. Og så har du kontraktsfasen. Sånn, i et sånn bygge- og anleggsperspektiv så kan jo prosjekteringen kan jo ha skjedd her, og planleggingen kan jo ha skjedd her. Oppdragsgiver kan jo har jo bestemt seg på forhånd, vite hva de vil ha, og har egentlig løsningen klar, og så skal man anskaffe en utførelse. Eller man ønsker også å anskaffe selve planleggingen og prosjekteringen, og da vil jo i så fall den begynne her. Så det er litt uavhengig av de her to pilene akkurat, hvor i byggeprosessen man er, eller i anleggsprosjektet. Men bare sånn at vi skal snakke litt om anskaffelsesfasen og kontraktfasen etterpå, så bare for at vi er på samme side, så har i hvert fall jeg definert anskaffelsesfasen liksom fra man kunngjør en kontrakt på Doffin i Norge, eller i TED-portalen, som er da for Europa. Og i anskaffelsesfasen, noen ganger så velger man å ha en prekvalifiseringsfase. Det er når man faser ut, eller velger ut noen leverandører som skal få levere tilbud. Noen konkurranser er åpne sånn at alle som er kvalifisert kan levere tilbud. Noen ganger så ønsker man ikke å vurdere så mange tilbud, fordi man vet at det vil komme veldig mange tilbydere. Oppdragsgiver har ikke nødvendigvis ressurser til det, og det vil også egentlig være en waste of resources for alle leverandørene, fordi man trenger ikke å ha så mange som jobber med det samme, så da kan man ha en prekvalifiseringsfase hvor man begrenser hvilke leverandører som skal være med. Så vil man jo da foreta en evaluering av tilbud, og så tildele til en leverandør, og så kontraktsignering. Grunnen til at jeg har med det her, da, er som jeg nevnte litt, at på en måte fra et juridisk ståsted, da, så er det liksom et teppe som går ned her på kontraktsignering, og da er man uover i på en måte kontraktsfasen, og da er liksom kontrakten som gjelder, og anskaffelsesdokumentene, og det som er kommunisert til tilbyderne og sånt fra anskaffelsesfasen, er relevant i kontraktsfasen, men man må på en måte sikre seg at det som er mest viktig bør stå i kontrakt. Og som dere sikkert vet, også i anskaffelsesfasen så har man jo liksom ulike klagemuligheter, og man kan ta et midlertidig forføyning og sånne ting, mens når kontrakt er signert, så er det for sent. Og da har man, som oppdragsgiver, så har man jo da valgt leverandør, and there's no return. Hvis vi ser litt mer på anskaffelsesfasen, så er det ulike måter man kan stille, nå er det litt mer sånn generelt kravstilling, da, men alle altså miljøkrav eller krav til både utslipp og avgiftsreduksjon og sånne ting, avfallsreduksjon, kan jo stilles i alle de her ulike trinene av en anskaffelsesprosess. Innledningsvis så har man jo kvalifikasjonskrav, det er jo da krav til de leverandørene som skal få lov til å gi tilbud. De leverandørene som ikke oppfyller kvalifikasjonskravene vil bli avvist og kan ikke få være med i konkurransen. Litt sånn down the road, da skal man jo se for seg, altså man kan jo, ulike ting man kan stille som kvalifikasjonskrav, det er jo vanligvis knyttet til faglige kvalifikasjoner, størrelse, kapasitet og sånne ting.
krav til å ha et miljøledelsessystem. Man kan stille krav til at man har vært med på relevante referanseprosjekter tidligere. Det er jo kanskje litt ambisiøst å stille krav om at noen skal ha vært med på en, eller skal ha hatt en avfallsfri byggeplass allerede, men sånn, noen år down the road da, så vil jo det være, kan, vil jo bli relevant. Sanksjonen som oppdragsgiver har ved å stille krav her, det er også kvalifikasjonskrav, er det samme som minstekrav. Det er jo at man avviser leverandører som ikke oppfyller kravet. Og det har jeg da illustrert her som en sånn høydehoppkonkurranse, hvor man da enten så kommer du over, eller så kommer du ikke over. I motsetning til utvelgelseskriterier og tildelingskriterier, kriterier er jo på en måte punkter man har satt for å evaluere en leverandør eller et tilbud opp imot. Og det fungerer mer som en løpskonkurranse, hvor en kommer først i mål, men for så vidt alle andre kan også komme i mål, men man vil da få en rangering. Utvelgelseskriterier, det er jo da, som vi snakket om tidligere, i en eventuell prekvalifiseringsfase, hvor man ønsker å redusere antall leverandører som skal levere tilbud, så kan man rangere leverandører. Det kaller man for utvelgelseskriterier. Det kan jo da for eksempel være dem som har flest eller mest relevante referanseprosjekter for å bli med, og dem som har minst relevante eller færrest for ikke å bli med. Tildelingskriterier, det er jo de kriteriene man setter opp for evaluering av tilbud. De mest vanlige så vi litt tidligere i sted, det er jo pris, kvalitet og miljø, vil jo ofte være relevant i denne forsamlingen. Så dere ser sanksjonen her, både her og der, er jo at man evaluerer bort leverandører som ikke oppfyller de kravene man stiller. Kontraktfasen, det her knytter seg bare sånn, egentlig, sånn generell avtalerett eller kontraktjust, da. Men det er jo typisk to på en måte, hovedbolker av feil som en leverandør kan gjøre i kontraktfasen. Og det ene er å levere noe som ikke er i henhold til det som er avtalt, eller det man kan forvente av en, måte, en alminnelig god leveranse. Det kaller man da som en sekkebetegnelse for en mangel, eller man kan levere for sent, som er en forsinkelse. Vanlige sanksjoner som oppdragsgiver har i kontraktfasen er jo her. Dette er helt vanlige sanksjoner som man har i alle NS 8405 og 8407, og liksom alle kontrakter, alle byggeanleggsprosjekt. Krav om utbedring, det er jo da en retting av en eventuell feil. Krav om prisavslag, dagmulkt er jo en daglig løpende bot. Krav om erstatning, man kan heve kontrakten, det er jo ofte ganske katastrofalt i et byggeanleggsprosess, så det er ikke så veldig vanlig, men det skjer jo for så vidt det også. Hvis vi nå skal si først litt om anskaffelsesfasen, og så skal jeg gå litt over på kontraktfasen. Og så tenkte jeg, hadde den powerpointen her, tok jeg utgangspunkt i en annen powerpoint, så hadde jeg egentlig ikke tenkt å si noe om grunnleggende prinsipper, men det blir på en måte litt for dumt å slette en slide om grunnleggende prinsipper når man snakker om anskaffelsesretten, fordi de er faktisk så grunnleggende, og man må alltid ha dem i bakhodet når man har gjennomfører en anskaffelsesprosess. Og de grunnleggende prinsippene er de som står her, konkurranse, likebehandling, forutberegnelighet, etterprøvbarhet og forholdsmessighet. De har jo blitt nevnt litt tidligere, og de skal være styrende under hele anskaffelsesprosessen. Jeg kommer sikkert tilbake og kommenterer det litt, men skal ikke bruke så mye tid på det. Jeg skulle si litt om hva liksom, slags muligheter og eventuelle begrensninger en offentlig oppdragsgiver har til å sette krav i en anskaffelsesprosess, og da knyttet til miljø. Og det er kanskje en litt sånn forståelse om at det er på en måte egentlig en del begrensninger på hvilke miljø, eller spesielt krav til miljø, da, for eksempel også sosiale forhold og litt sånne ting i en anskaffelsesprosess. Og til det er det å si at det er ikke så veldig mange begrensninger lenger. Tidligere i det gamle anskaffelsesregelverket så var det mer begrensninger, fordi at man måtte på en måte i en større grad da, bevise at man hadde et konkret behov, for eksempel på å fokusere på miljø i dette konkrete prosjektet, og det kan være ganske vanskelig. Mens i den nye anskaffelsesregelverket som kom i 2016, og som er fra et EU-direktiv fra 2014, så er på en måte det å vektlegge miljø og andre hensyn enn bare på en måte kostnad og nytte, da, og mulighetene for det er åpnet og er større i dag. Og i anskaffelsesloven 5 så kommer det til uttrykk, hvor det står i første ledd at offentlige oppdragsgivere skal innrette sin anskaffelsespraksis
slik at den bidrar til å redusere skadelig miljøpåvirkning og fremme klimavennlige løsninger der dette er relevant. Så ikke bare kan offentlige oppdragsgivere sette krav om det, men de skal gjøre det. Det er en plikt for oppdragsgiver å ta vare på miljø- og gjenskapelsesprosessene sine, og det er jo ikke så veldig de fleste gjør det i dag. Men det er, det er nok ikke en rettslig plikt som man vil bli tatt på i stor grad, tror jeg, i dag. Så hvis man driter i miljøet, så tror jeg ikke det vil ha egentlig noen rettslige konsekvenser per dags dato. Men det kan sikkert vil nok komme mer og mer etter hvert. Altså, ja. I andre ledd så står det oppdragsgiveren kan stille egnede krav og kriterier knyttet til ulike trinn i anskaffelsesprosessen, slik at offentlige kontrakter gjennomføres på en måte som fremmer hensyn til miljø, innovasjon, arbeidsforhold og sosiale forhold, forutsatt at kravene og kriteriene har tilknytning til leveransen. Og her kommer både egnede og tilknytning til leveransen. Selv om det er denne bestemmelsen er ment å, liksom, å vise at ikke være redd offentlig oppdragsgiver, du kan stille krav om miljø, må man på en måte ha en viss, det må være et saklig behov som er til stede i denne konkrete anskaffelsen, som på en måte skal være årsaken da, til at man stiller et krav til et eller annet krav da, som knytter seg til miljø. Det kommer vi sikkert også litt tilbake til. Ja, her har jeg bare tatt med tre bestemmelser egentlig fra anskaffelsesregelverket. Vi tenker å gå så nøye inn på dem. Det er kanskje litt liten skrift også. Det øverste der var vi jo, ja, Guro snakket litt om det tidligere. Der miljø brukes som tildelingskriterium, bør det som hovedregel vektes minimum 30%. Det er jo på en måte, det her står i anskaffelsesforskriften del 1, så det gjelder absolutt alle anskaffelser. Det er jo egentlig en litt merkelig bestemmelse, fordi at det man sier er at okay, hvis du først skal bry deg om miljø, så må du bry deg om miljø så mye. Det er jo egentlig bedre at man bryr seg om det 10%, eller at man tar det med 10%, enn null. Så det er egentlig litt sånn merkelig, men som du også nevnte, så er det jo ikke liksom et bør-krav, ikke et skal-krav. Så hvis man vil gå under 30%, så er det bedre enn ingenting da, fra et miljøperspektiv. Og som også ble nevnt, så er det nettopp det, hvis man stiller minimumskrav andre steder, så vil jo miljøperspektivet, eller hensynet til miljø, kan ivaretas også andre steder enn akkurat som tildelingskriterium da. Og så tenkte jeg bare si noe litt om det som sikkert er kanskje kjent for mange også, men kravspesifikasjon, det er jo da de spesifikasjonene som oppdragsgiver har satt for arbeidet. Og det kan jo være minimumskrav, som er noe leverandør absolutt må oppfylle, eller så kan det være evalueringskrav som man scorer poeng ved å kunne levere i et ulike grad. Da. Man kan på en måte, kravspesifikasjon kan vise til alle sider og trinn i livssyklusen, og det er jo veldig positivt, for alt vi har snakket om her er jo nettopp hele denne, man må se på byggeprosessen og ikke bare byggeplassen, og ulike steder, leverandørkjeden, og så videre, og så videre. Så egentlig det som har poenget med å vise her er at det ikke er problematisk å følge på en måte arbeidet eller varen eller tjenesten fra på en måte start til slutt, og stille krav. Og det trenger også, som det står her, det gjelder også når slike faktorer ikke påvirker varenes tjenesten eller bygge- eller anleggsarbeidenes egenskaper. Og et eksempel er jo at hvis man stiller krav til at trevirket skal være sertifisert på en eller annen måte, så det har jo egentlig ikke noe å si nødvendigvis for kvaliteten av det bygget man setter opp, men det vil jo ha noe å si i forhold til miljøet. Så selv om det egentlig da ikke har påvirkning på det resultatet, som er det behovet som skal oppfylles, så kan man stille krav. Ja, jeg er litt usikker på om vi skal bruke så mye tid på det. La oss gå litt kjapt gjennom det. Siden vi snakket tross alt litt om, eller det som jeg tenkte å snakke om, var liksom litt begrensning av muligheter til hva man kan stille som krav. Det er jo noen begrensninger i regelverket for eksempel hvilke merkeordninger man kan stille krav om, og sammen med miljøledelsessystemer. Merkeordninger kan jo være det er jo en typisk sånn sertifiseringsordning. Det er mest relevant å stille det, for eksempel at man en viss råmateriale skal være svanemerket eller skal ha en eller annen sertifisering. I kravspesifikasjon, eller man kan få poeng ved å vektlegge det i tildelingskriteriene, eller man kan ha det som et kontraktsvilkår. Og da er det viktig å være oppmerksom på at noen av de her merkeordningene er ganske omfattende, og hvis egentlig noen av de underkravene som stilles i en merkeordning egentlig er
ikke egner seg i den konkrete konkurransen, så burde man heller stille, eller man må egentlig, for at man kan ikke stille krav om en fullverdig sertifisering hvis det ikke er helt relevant. Og, så da må man heller velge ut underkriterier som er relevant for det, den, det bygget eller det prosjektet, og sette det som krav. Ja. Når det kommer til miljøledelsesystemet, det er jo merkeordninger knytter seg jo til ofte det som tilbys, mens miljøledelsesystemet knytter seg til selve leverandøren og hva leverandøren må ha innad i sin organisasjon. Så det er jo typisk noe man kan si liksom kvalifikasjonskrav. Og miljøledelsesystemet går på hvordan man håndterer eller at man har, hva man gjør da for å sikre at miljøet blir ivaretatt innad i bedriften. Og sånne miljøledelsesystemer må, man kan ikke stille krav om hva som helst, det skal være en europeisk eller internasjonal standard, eller noe som er godkjent av EU-kommisjonen. For eksempel Miljøfyrtårn er jo et norsk miljøledelsesystem som er veldig mye brukt i Norge, som er vanlig å stille krav om det, som er godtatt av liksom, EU-systemet. Ja, og på begge de her, hvis man stiller slike krav, da, så må man, hvis noen ikke er sertifisert, eller hvis man ikke har den godkjenningen, så må man godta at man, hvis man kommer med dokumentasjon, som viser at man tross alt oppfyller alle de her kravene i de her ordningene. Da er vi over i kontraktsfasen. Ja, og da har jeg liksom tenkt litt, ok, hva er viktig? Hva må oppdragsgiver sørge for da, i en, hvis man har som mål å ha en avgift, nei, avfallsfri eller utslippsfri byggeplass? Og på en måte selve byggeprosessen skjer jo etter kontraktsignering. Sånn at man kan jo ikke vite på forhånd hvordan det her vil gå. Når man ser på, uansett hva slags dokumentasjon man har og hvor bra det har gått i fortiden, så vil man jo ikke vite hvordan vil akkurat dette prosjektet bli. Hvordan vil denne byggeprosessen bli. Så man må jo sørge for å kontraktsfeste de kravene man har i kontrakten. Og det er jo ikke det er ikke ofte egentlig der problemet oppstår, da. Ofte så har man jo vedlegg som viser til kravspesifikasjon og sånne ting. Men det er jo, du kan si at hvis noe står i en eller annen tilbudsinvitasjon, som et litt sånn hårete mål, så er ikke det nok. Det er ingen som bryr seg om det når man er over i kontraktsfasen. Man må få det inn i kontrakt og sørge for at det står der. For eksempel når, når det er litt mer konkret, da, når det kommer til sånn avfallshåndtering, så er det jo visse krav i regelverket i TEK 17, for eksempel, til at man må ha en avfallsplan og avfallsrapporter og sånne ting. Det, jeg vet, det er jo ikke, ja, det er jo prosjekt over en viss størrelse da, som, hvor det stilles krav. Og nå vet ikke jeg, det sikk, det, jeg vet ikke om den terskelen er høy eller lav, for å være ærlig. Men la oss si at man skal gjennomføre et byggeprosess hvor det ikke er et krav. Da kan man jo sette inn det som et krav i kontrakten selv. Og så, ja, så det jeg mener, kan fordre pålegg om avfallsplan, avfallsrapporter, målinger, etc. Det er jo noe man kan pålegge en entreprenør i en byggefase, uavhengig av om de er lovpålagt å gjøre det eller ikke. Og så må man også sikre at man har rett til tilsyn eller gjennomsyn av dokumenter, og så videre. Det er ikke nødvendigvis, i de, hvis man bruker, de fleste oppdragsgivere bruker jo en eller annen NS, en norsk standardkontrakt, og det her må konkretiseres. Ja. Og det tredje man må sørge for i kontrakten, det er jo da muligheter for sanksjoner. Og da kan man gjerne bruke, på en måte, som vi så på tidligere, liksom sånne tradisjonelle avtalerettslige sanksjoner på de konkrete miljøkravene man har stilt. Dagbøter, og her skal vi bonus ved oppfyllelse, type samspill. Vi snakket jo nettopp litt om det, at det beste er jo hvis man får til en dynamikk hvor både oppdragsgiver og leverandør ser at her vil vi begge vinne på at vi får til å nå de her, eller få miljøgevinst og oppnå miljøkravene, og vi vil begge spare penger og, eller få penger for det. Ja, og for, ja, et annet er jo at man kan mangle en utøvelse av opsjon. Ja, det siste jeg skal si om kontraktsfasen, det går litt mer på det her. Ja, eller det første er oppdragsgiver med å sørge for å ha ressurser som kan følge opp kontrakten. Det er jo liksom sånn, for at juridisk ståsted så er ikke det så veldig problematisk, det er jo mer, man må ha noen ressurser å bruke på det. Men ja, digitale verktøy som kan utvikles for sånne ting, som jeg også var inne på, vil jo selvfølgelig kunne bistå i en sånn prosess.
Og, ja, og sørge for å for eksempel ta med kontroll av oppfyllelse av miljøkrav i HMS-kontroll osv. osv. Alle sånne ting er jo relevant i den forbindelse. Ja, og så er det også interessant, for vi har snakket litt her om, er egentlig en avfallsfri byggeplass, er det billigere i lengden eller ikke? Det vil jo kanskje tiden vise, men sånn generelt, og i hvert fall enn så lenge nå i en begynnelse, eller i en begynnende fase, så må man jo nesten legge til grunn at de leverandørene som leverer de mest miljøvennlige tilbudene, vil være litt dyrere. Så det vil jo ofte være en på en måte, ja. Og de som tar mye hensyn til miljø, koster ofte mer penger. Og her tenkte jeg å ja, ikke sant? Oppfyllelse av miljøforpliktelser versus andre forpliktelser. Og her tenkte jeg egentlig å peke på to ting. Og det er jo da ene må jo, oppdragsgiver må jo egentlig ha bestemt seg, eller byggherre da, må jo ha bestemt seg, ok, hva er det egentlig som er viktigst for oss? Og for eksempel bare innad hos byggherre, så kan man jo ha en prosjektleder som er mest interessert i å levere på tid. Så kan man jo ha noen andre som jobber med miljøhensynet, som vil være mest interessert i at man skal levere på miljø. Og hvem er det da som egentlig skal vinne gjennom? Fordi det vil jo til syvende og sist bli en av dem som taper, holdt på å si. Eller det kan bli, ikke, det må ikke selvfølgelig, men det kan jo skje. Og som jeg nevnte tidligere da, eller sånne standardkontrakter, du kan si, eksempel kan det være at noen skal, man skal bygge en skole, og den skal helst være ferdig til skolestart. Men så kommer det jo da opp et eller annet, ja la oss si at man har et krav om sortering av avfall på byggeplass, la oss bare ta i teorien at det det tar lengre tid enn at bare er noe drit i det. Og hva er da viktigst, å ferdigstille til skolestart eller ikke? Hvis man da har en vanlig sånn dagbotsbestemmelse i NS-en, som går vanligvis på en prosentandel av kontraktens verdi, da. Og ofte da vil man betale dagbot hver dag etter forsinket, eller etter man skulle ha levert. Og så kan man jo ha en egen dagbot hvis man har satt inn det som sanksjon, ved overtredelse av miljøhensyn, og da er det jo på en måte, hvis miljøet faktisk er viktigst, så må jo den bota være dyrest, ikke sant? Hvis det er det som er viktigst for oppdragsgiver. Ja, så kontrakten må speile oppdragsgivers reelle prioriteringer, så det må man se, tenke litt gjennom. Ja, så har jeg en oppsummering. Ja, oppsummeringen min er jo egentlig at i anskaffelsesfasen så er det ikke så veldig, egentlig ikke så veldig mange begrensninger som man kanskje skulle tro. Vi kan kanskje snakke litt mer om det i diskusjonen etterpå, men hvis det, du kan si det er jo både, altså hensynet til både konkurranse og likebehandling setter jo visse begrensninger for oppdragsgiver knyttet til hvis man vet om en leverandør som jobber med det ditt og datt, og så akkurat når de er ferdige med, eller når man vet at de kan levere, så plutselig setter man krav om det i en anskaffelse som lyses ut. Det kan være problematisk. Og for eksempel hvis noen, i enhver konkurranse så må man jo sørge for at alle leverandører har i utgangspunktet lik mulighet til å oppfylle de kravene man stiller. Så for eksempel i sånn nettverk som det her, hvis liksom man blir veldig tjommig med en eller annen leverandør, eller det er veldig godt forhold mellom oppdragsgiver og leverandør, så må man passe på litt i anskaffelsesfasen, at man faktisk legger ut all informasjon, sånn at alle, sånn at andre leverandører har lik mulighet da, til å faktisk levere. Og som dere kanskje husker fra den der arkitektkonkurransen i regjeringskvartalet, der var det jo det som var på en måte litt problematisk, at de som vant hadde jo vært med i en tidligere fase, og fått liksom mer innsyn, eller det var jo det som ble anført da, som fått en bedre forståelse av hva oppdragsgiver egentlig vil ha, enn alle de andre som bare måtte forholde seg til anskaffelsesdokumentene. Så man må være litt forsiktig med å ja, bli alt for god venn med en eller annen leverandør i alle fall, eller et eller annet miljø. Men bortsett fra det, så er det ikke så mange begrensninger i anskaffelsesprosessen. Ja, jeg tenker det er mest praktisk å regulere måloppnåelse av miljøkrav i kontrakten, i stedet for i anskaffelsen, eller anskaffelsesfasen, fordi, nettopp fordi at selve gjennomføringen skal jo skje i kontraktsfasen og ikke i anskaffelsesfasen. Referanseprosjekter vil jo selvfølgelig være relevant, men ja. Ja, må bruke ressurser på tilsyn og kontroll, manglende oppfyllelse må sanksjoneres, og oppdragsgivers prioriteringer må gjenspeiles i kontraktens sanksjonssystem.
Yep. Er det noen spørsmål eller kommentarer til det? Kan vi ha den på forumet? Ja, Toril fra Entreprenørforeningen her. Jeg synes det var en veldig fin gjennomgang. Jeg synes også det var veldig fin understreking av at bonussystemer hadde mye positivt ved seg, kanskje i forhold til sanksjonssystemer, fordi mye tyder på at det er ikke plass til et ubegrenset antall sanksjonssystemer innenfor en kontrakt, gitt den veldig begrensede fortjenesten en entreprenør har. Og i anskaffelsesfasen som du var innom, så er det ikke slik at det er rom for i en konkurranse å prise inn risikoen for at man får alle sanksjoner, hvis det er svært komplekse sanksjonssystemer i kontrakten. Og hvis mange av disse sanksjonene blir en realitet, så spiser det opp kanskje mer enn fortjenesten på kontrakten, og det innebærer ikke en god utvikling av leverandører. Da kan det ikke regne for den oppdragsgiveren som har for mye sanksjonssystemer lenger. Og i og med at disse sanksjonene ikke kan prises inn i en tilbudskonkurranse, fordi det vil bety så høye tillegg at man antar at oppdragsgiver ikke vil ha det, og du vil prise deg helt ut i en konkurranse, så kan det hende at det er mer fornuftig å ha en god del heller bonussystemer, som også er veldig positivt i forhold til dokumentasjon da, på hva som er levert av miljøegenskaper for å få bonus. Det er veldig bra at du nevnte det. Det glemte jeg å nevne, da, men sånn generelt så er det optimalt når oppdragsgiver bruker NSA uten endringer. For, de nasjonale standardkontraktene er på en måte allerede et komprimis mellom leverandører og, eller byggeherrer og entreprenører. Sånn at generelt så bør man ha som mål å ha minst mulig endringer i NS-en. Så hvis man har veldig mange andre endringer, så vil det jo være mer problematisk å ta inn noen spesielle miljøgreier. Og generelt så vil det jo nettopp det vil øke risikoen for entreprenør, så man må forvente litt dyrere priser. Eller sånn. Ja. Ref det du sier. Ja, jeg er helt enig. Mm. Først og fremst takk, Hedda. Veldig flott gjennomgang. Og dette er nyttig fordi at det er ikke bare innkjøpere som er med i fellesinitiativet. Det er også mange prosjektledere på bygg, og det er ikke alltid de har anskaffelsesprosessen like klart for seg som kontraktsbiten, som de kanskje har litt mer forhold til. Og så er utfordringen at når du skal sette krav første gang til noe som ikke har vært satt krav til tidligere, så har du et dokumentasjonsutfordring. Og da sa du det at man kan i større grad sette krav i kontrakten, eller ikke krav, men måloppnåelse, med bonus som Toril snakket om, for eksempel. Men hvordan skal vi da klare å evaluere hvem er det som er mest sannsynlig leverandør som kan levere på de kriteriene som går på avfallsfrihet da? Og så skal jeg prøve å svare litt selv, for Trine hun har introdusert meg for noe som heter EPD, som er da disse produktarkene. Så da går det i hvert fall å dokumentere på forhånd i hvilken for eksempel gipsplater som har minst avfall i produksjon og bruker minst emballasje frem til byggeplass. Der går det an å, til en viss grad å dokumentere på forhånd at vi kommer til å bruke dette, og det har det CO2-avtrykket. Men det sier jo ingenting om arbeidsprosessen eller måten man skal jobbe på for avkapp og så videre. Så spørsmålet mitt er jo da, hvordan skal man klare å velge en leverandør eller tildele kontrakt når man ikke har noen dokumentasjonsmulighet i forkant? Ja. Eller begrenset da? Ja, jeg kan bare si noe kjapt i hvert fall. Jeg har tenkt litt på det, og det er jo ikke så lett å svare på kanskje, men det man i alle fall kan og bør be om er jo en oppdragsforståelse eller en oppgaveforståelse fra leverandør om hvordan har du tenkt å løse det her. Det vil i hvert fall gi en viss indikasjon. Kanskje blir litt mye ja da, det er ofte det som oppgave forståelse, men det vil i hvert fall gi en viss indikasjon på hvor leverandøren er i det stadiet, om de har, altså vet de helt at hva en avfallsfri byggeplass er, har de liksom har de noen kontakt, eller underleverandører, hva slags kontrakter bruker de, ja. Så det kan i hvert fall gi en viss indikasjon da. Ja, jeg vet ikke om jeg har noe mer å komme med annet enn at man kan bruke ris eller gulrot som mat. Jeg vet ikke om noen andre kanskje har innspill. Jo, det er mulig å be om planer
Og jo mer detaljerte og fornuftige de er, jo større grunn er det kanskje til å gi de en god evaluering. Men det er klart, det blir jo en slags norsk stil som man aldri vet 100% hvordan det går med rent faktisk etterpå da. Så det blir en litt sånn tillitssak. Men i mange større kontrakter gis det poeng under tildelingskriterier på planer. Så under forutsetningen av at man kommuniserer hva slags type plan man er ute etter, og at markedet får god nok tid og er forberedt på oppgaven, så kan det fungere. Ja, og så er det jo, hvis man kan knytte den stilen opp imot bonus- og sanksjonssystemer i kontraktsfasen, sånn at det får en konsekvens, positiv eller negativ, så kan det være en god vinkling, kanskje, også her. Men så jeg tror vi knytter dette sammen, så kan vi være på vei mot noe. Jeg synes også det var veldig interessant gjennomgangen din. Også den tar opp den diskusjonen, er det fornuftig å ta det i tildelingskriteriene eller i kontraktsfasen? Og det tror jeg det er en av de viktige diskusjonene som man må ta videre når man skal bestemme metodikk. Og de anbefalingene du kom med synes jeg var interessant underbygg, så veldig bra. Ok, da ser det ikke ut som det var mer spørsmål til Hedda. Da klapper vi for henne. Tusen takk, Hedda.